Da har vi kommet til det første foredraget og første foredragsholder ut i dag, og det er Raymond Wolfert. Og han er forsker ved Forskningssenteret for seksualvitenskapens historie ved Magnus Hirschfeld Gesellschaft i Berlin. I dag skal han snakke om vilkårene for gjensidige kjærlighetsforhold mellom tyske og norske menn under okkupasjonen. Så vær så god, Raymond. Ja, god morgen alle sammen, og velkommen også fra min side, og tusen takk for invitasjonen for at jeg kan være her i Oslo og snakke litt om min forskning, som er et par år gammel, må jeg si. Altså, jeg har et lite manuskript, og jeg skal fortelle om et par utvalgte par, mannlige tysk-norske par, som inngikk et kjærlighetsforhold under krigen. Og jeg vil gjerne starte med den tyske skuespilleren Adolf Wohlbrück. Han ble i sin tid betraktet som den tyske films peneste mann. Etter 1933 ble han riktig nok definert som halvjøde, men selv om nazistene hevdet at den tyske filmverden var blitt jøderen, fikk Wohlbrück fortsette sin påbegynte karriere i Tyskland i et par år til, også etter 1933. Josef Goebbels selv skal til og med ha tilbudt ham å bli æresarier. Wohlbrück forlot Tyskland i 1936 for å spille inn en film i Hollywood, og litt senere bosatte han seg i London, hvor han fortsatte å opptre som en etterspurt skuespiller. I 1938 møtte han den norske motejournalisten, kostymetegneren og maleren Ferdinand Finne. De to mennene ble venner, og da Finne i 1940 søkte om oppholdstillatelse i England og fikk innvilget den, flyttet han inn hos Wohlbrück. Da Tyskland angrep Norge i april 1940, meldte Finne seg hos den norske legasjonen i den britiske hovedstaden og tilbød sine tjenester. Han ble utnevnt til underoffiser og fikk i oppdrag å følge opp flere av sine landsmenn som var kommet over til England. Han tolket mellom dem og britiske myndigheter og jobbet senere i det norske flyvåpenets velferdstjeneste for menige. Det ser ut til at Wohlbrück aldri lærte seg noe særlig norsk eller fattet noen videre interesse for Norge. Slik som Tore J. Elton, Ferdinand Finnes biograf, fremstiller det, virker Wohlbrück lite sympatisk og temmelig selvopptatt. Han snakket ofte i en kommanderende tysk tone, inntok en avvisende holdning til det han kalte for norsk hybris, og betegnet Finnes militære ambisjoner som visvas, og et hinder for sin egen karriere. Men det spørs om beskrivelsen er dekkende. Elton har jo aldri truffet Wohlbrück personlig. Forholdet mellom Adolf Wohlbrück og Ferdinand Finne fikk en alvorlig knekk rundt 1940, da Finne oppdaget at Wohlbrück hadde inngått et forhold på si med en annen mann. Men ennå skiltes ikke de to vennene. Da Finne i 1945 innrømmet overfor Hjalmar Riiser Larsen, sjefen for det norske luftforsvaret, at han og Wohlbrück var mer enn venner, skal Riiser Larsen ha svart at forsvarsledelsen hadde vært klar over dette lenge, men at de aldri hadde betraktet forholdet som en sikkerhetsrisiko. Ifølge Elton skal Riiser Larsen ha sagt, sitat, «Under krig legger man ikke vekt på bagateller som hvem som deler seng med hvem, dersom man er trygg på sammenhengen. Men nå, under normale omstendigheter, kunne homoseksualiteten være et problem.» Hjalmar Riiser Larsens utsagn overrasker, må jeg si, og det spørs hvor troverdig det er. Jeg har i alle fall et problem med å ta det for gitt, og jeg betviler hans syn. For hvem kan egentlig være trygg på sammenhengen i en krigstid? Det være seg i et ikke-okkupert eller et okkupert land.
Skjebnen til de norske tyskerjentene viser oss at mange ikke var i stand til å skille mellom private forhold og nasjonale konstellasjoner i overgangen mellom en krigs- og en fredstid. Lå det kanskje en slags sikkerhetsgaranti i det faktum at Vålbruk og Finne ikke var noe par mer i 1945, at de da hadde slått opp med hverandre? Var dette et grunnlag for at forholdet mellom dem kunne ties ned i ettertid? Det lite som kjent om gjensidige kjærlighetsforhold mellom norske og tyske menn under okkupasjonen av Norge. Runar Jordan og jeg var for 10 år siden blant de første til å ta opp problemstillingen og publisere våre funn i en artikkel i Historisk Tidsskrift. Der kom vi blant annet til den konklusjonen at det var svært dårlige kår for såkalte elskovsreder for norske og tyske menn i Norge som hadde et ønske om å inngå heller langvarige og gjensidig forpliktende forhold mellom 1940 og 1945. Dette viser for eksempel historien om Gustav Schreiber og Charles Petterson. De to traff hverandre høsten 1943 i Bergen, hvor Schreiber var underordnet organisasjon Todt. Schreiber var for første gang blitt dømt for fortsatt utukt med menn i den nordtyske byen Itzehoe i 1935. Fra april 1939 arbeidet han i en kontorstilling i Kiel, Hamburg og Flensburg. I august 1943 kom han til Norge. Her arbeidet han som kjøpmann, bokholder og korrespondent. Jeg har ikke funnet noe bilde av Schreiber, men kan vise til bilder av hans snublestein, som ble lagt ned i Flensburg, og hans siste bostedadresse i Tyskland. Gustav Schreiber bodde i Bergen i godt og vel et halvt år. Og i denne perioden ble han kjent med den 12 år yngre Charles Petterson, som ble hans nære venn og elsker. Ikke bare skaffet tyskeren den unge nordmannen jobb på kontoret sitt, han lot han også bo i sin egen leilighet. Slutten på forholdet ble imidlertid brutal. Våren 1944 ble både Schreiber og Petterson arrestert etter at en nabo hadde angitt de to vennene overfor myndighetene. Få dager senere ble Gustav Schreiber dømt til 2 år og 3 måneders fengsel. Han ble sett på som vaneforbryter i og med at det ikke var for første gang han var blitt idømt en straff på grunn av homoseksuelle forhold. Hans norske venn, Charles Petterson, ble også dømt etter den tyske paragraf 175, som satte mannlige seksualkontakter under straff. Men hans strafferamme og påfølgende skjebne var langt mildere. Petterson ble dømt til 1 år og 3 måneder i fengsel. Altså mild er kanskje ikke det beste ord i den konteksten der. Ifølge offisielle dokumenter satt han først 1 måned i et ikke navngitt norsk fengsel, før han ble sendt til Neumünster i Nord-Tyskland og derfra videre til Hameln i Niedersachsen. Gustav Schreiber ble først internert i krigsfengselet Akershus i Oslo, og så ble han sendt til fengselet i Neumünster. Han satt med andre ord i en periode i samme institusjon som Charles Petterson. Men til forskjell fra Petterson ble Schreiber transportert videre til straffeleiren Bøgamål i Emsland, i grensetraktene til Nederland. Livs- og arbeidsbetingelsene der var elendige. Schreibers helsetilstand forverret seg raskt, og han døde 40 år gammel i januar 1945. Bare et halvt år etter at han var blitt overført fra Norge til Tyskland.
Etter alt å dømme hadde Gustav Schreiber og Charles Petterson bodd sammen i Bergen i maksimalt et halvt år. Men hverken Schreiber eller Petterson fikk noensinne fortalt sin versjon av begivenhetene. Og det lille vi vet om dem i dag, har vi fra offisielle dokumenter. Det spørs hvor dekkende og troverdige de er, og hvilke sider av forholdet de ikke kom inn på. Fordi både Schreiber og Petterson var nødt til å holde sitt kjærlighetsforhold skjult i en fiendtlig innstilt omverden. Det er kjent at Petterson inngikk et nytt forhold med en mann i etterkrigsårene, Nils Jacobsen, og jeg er glad for at Tone Hellesund har som prosjekt å vie seg til forholdet mellom de to i en artikkel eller bok. Det var også Tone som stilte bildene av Petterson og Jacobsen til min disposisjon, og dette takker jeg henne for. Et annet tilfelle av et tysk-norsk mannlig par under okkupasjonen er skuespilleren Carl Høyer fra Berlin og hans norske venn Ragnar, som var 4 år yngre enn ham. Jeg kjenner til Ragnars familienavn, men vil ikke bruke det her, så jeg kaller ham bare for Ragnar. Carl Høyer var som tysk soldat blitt forfremmet til Norge på et ukjent tidspunkt. Og ifølge hans senere kone Erika hadde han i Oslo et intimt forhold med en nordmann som skulle ha vært aktiv i den norske motstandsbevegelsen. Ifølge andre dokumenter varte dette forholdet fra juli 1941 og frem til oktober 1942, altså i opptil 15 måneder. I den siste sommeren av deres forhold skal Ragnar ha prøvd å overtale Carl Høyer til å flykte til Sverige, trolig sammen med ham. Men før de to kom så langt, ble forholdet oppdaget, og Høyer tiltalt og dømt. Han satt først i en enecelle på Akershus festning, og Erika Høyer skrev senere, sitat, «I enearresten forvirredes hans sinn. Anfall av raseri, stormannsgalskap. Han resiterte høylytt og hevdet å være verdens største skuespiller. Så i lasarettet i Königsberg, dagens Kaliningrad. 3 måneder forsvant for ham i absolutt amnesi. Han hadde dype ær i nakken fra den tiden, men hvor han hadde dem fra, visste han ikke. Så elektrosjokkterapi. 8 timer i et badekar. 7 måneder med forferdelige prosedyrer som svekket ham til han var fullstendig lammet. Etter en tid ble Carl Høyer sendt til et straffekompani i Russland, og enda senere var han soldat i Italia hvor han kom i amerikansk fangenskap. Han giftet seg i 1949, men var hele livet preget av psykiske og fysiske senskader etter mishandlingen i arresten. Hva som skjedde med Ragnar var lenge ukjent. Men for et par år siden kom forsker Maria Fritzsche over hans navn. Ifølge dokumentene Fritzsche fant, ble Ragnar dømt til 1 års fengsel i mars i 1943. Fra mars det året satt han som fange først i Akershus festning og senere i Hamburg fotspyttel. Hva som ble av ham etter løslatelsen er ikke kjent. Han vendte trolig tilbake til Norge, men holdt kontakt med sin tyske venn. I alle fall hevdet Erika Høyer at han besøkte ekteparet i Berlin så sent som i 1954 og gjenopptok forholdet med hennes mann. Han skulle ha vært sjarmerende, men som hun sa, litt av en bedrager. Han lånte penger hos ekteparet, flyttet så inn på Hotell Kempinski og forsvant sporløst derfra etter at han hadde oppgitt Høyers adresse med beskjeden om at han kunne betale hotellregningen.
dette troverdig? Eller det en aldri så liten hevn fra Erika Høyers side på sin manns elsker og hans ettermæle? Følger hun en lignende agenda som Tore J. Elton? Vi vet alle hvor vanskelig det å være rettferdig når vi snakker om et kjærlighetsforhold som har gått i stykker. Hvor rettferdig kan så en tredje part være, som bare kjenner til versjonen av historien den ene av de tidligere partnerne har fortalt? Jeg vil komme inn på et tredje eksempel på et binasjonalt mannlig kjærlighetspar fra okkupasjonsårene. Det gjelder Fredrik Mowinckel. Ok, beklager, jeg har hoppet over dette bildet, men det jo ikke så, det forteller ikke så veldig mye det. Så jeg vil komme inn på et tredje eksempel på et binasjonalt mannlig kjærlighetspar fra okkupasjonsårene, og det gjelder Fredrik Mowinckel, en bedre stilt norsk statsviter, og hans tyske venn soldaten Hans Werner M. Nils Johan Ringdal skrev i 1987, og det kan vi lese her, altså det sitatet som jeg har også tenkt å bruke. En mann fra utkanten av Bergen hadde i krigens tidlige fase hatt regelmessig seksuell kontakt med en tysk soldat. Forholdet kunne muligens ha vært holdt skjult, men mannen var nokså iøynefallende. Han stilte ikke sitt lys under en skjeppe, og hadde en atferd ingen kunne ta feil av. Hans tyske venn var med på notene. Det lille som fantes av etablert homofilt miljø i Bergen, likte ikke forholdet. Selv om noen medgikk, og her det en sånn merkelig trykkfeil, altså, som jeg ikke kan forklare meg, altså hvorfor språket der altså ikke fungerer. Selv om noen medga at de nok kunne synes mange av tyskerne i uniformer var kjekke. Bergenseren måtte anses som en tyskertøs. Ingen kunne være bekjent av å ha kontakt med han. Det tyske sikkerhetspolitiet i Bergen gikk til slutt til aksjon. Om parets demonstrative atferd ble avgjørende, ikke godt å si. Utgangen på forholdet ble at den tyske soldaten ble skutt, mens bergenseren ble sendt i tysk konsentrasjonsleire med rosa triangel, som var det merket de homoseksuelle mennene ble utstyrt med. Så langt sitatet fra Ringdal. Nils Johan Ringdal oppga ikke noen konkret kilde for opplysningene, men refererte heller generelt til dokumenter etter den homoseksuelle skuespilleren Arne Bang-Hansen. Sitatet bærer preg av de forestillingene om homoseksuelle menns kår under nasjonalsosialismen som var typiske på 1980-tallet. Frem til i dag finnes det ikke et eneste belegg på at også nordmenn måtte bære den rosa triangelen eller den rosa trekanten i tysk fangenskap. I tillegg forholdt det seg i virkeligheten litt annerledes med tyskeren enn det Ringdal påstod. Han ble nemlig ikke skutt, men overlevde krigen og døde ikke før i 1975. I dag kan vi være temmelig sikre på at mannen fra utkanten av Bergen var Fredrik Mowinckel. Han hadde blant annet studert i USA og i Frankrike på 1920- og 30-tallet. Da krigen kom til Norge, var han 36 år gammel og finansielt tilsynelatende temmelig uavhengig. Fredrik Mowinckel ble dømt til en fengselsstraff på 10 måneder etter et brudd på den tyske paragraf 175 i oktober 1940. Hans venn var den 15 år yngre menige tyske soldaten Hans Werner M. Hva konkret som foranlediget tiltalen av de to ikke kjent. Mowinckel hadde tilsynelatende en viss tyskvennlig innstilling. I alle fall brukte hans forsvarere dette som argument i rettssaken. Ifølge Anton og Ole Friele, sistnevnte så vidt jeg kan se Kim Frieles tidsvise svigerfar,
var nettopp Mowinckel's gjestmildhet et uttrykk for hans velmenende holdning overfor tyskerne. Mowinckel hadde i sitt hus ofte mottatt besøk fra medlemmer i Wehrmacht, og Hans Werner M. hadde beveget seg der som om han var hjemme. Mowinckel måtte sone straffen først i festningen Akershus, og så i mannefengselet Fuhlsbüttel i Hamburg. Han søkte 2 ganger om benådning, men begge søknadene ble avvist. Likevel ble fengselsstraffen hans av ukjente grunner endret og redusert fra 10 til 8 måneder, og som følge av dette slapp Mowinckel fri fra fengselet i Tyskland sommeren 1941. Etter krigen, eller senest etter krigen, bodde han i Oslo og døde der i 1951. Han var blitt 47 år gammel. 21-åringen Hans Werner M. var i 1940 i sitt første tjenesteår i den tyske armeen. Han ble dømt til en fengselsstraff på 1 år og 6 måneder samme dagen som Mowinckel, altså til nesten det dobbelte av det hans norske venn hadde fått. Hans dom bygde imidlertid på 2 forskjellige forseelser. Ombord på et skip på vei til Norge hadde han stjålet ammunisjon for å selge den videre til sine kamerater. Når det gjelder det seksuelle forholdet, ble Hans Werner M. ansett som den forførte, og straffen han skulle være ferdig sonet i april 1942. Fra krigsfengselet i Akershus ble M. først sendt til det tyske militærfengselet Torgau i Saksen, og senere sonet han straffen i nærheten av Berlin. Også M.s bror, som var underoffiser, stilte på vegne av M. en søknad om benådning, men også den ble avvist. I dokumentene ble det holdt fast at M. var en mann som utelukkende etterkommer sine fornøyelser og hemningsløst hengir seg til disse. På grunn av sin homoseksualitet ble han ansett som en fare for mannstukten i troppen. Vi vet ikke hvem som anmeldte Fredrik Mowinckel og Hans Werner M. Ble de røpet av en tysk kamerat, av en av Mowinckel's naboer eller av en av M.s overordnede? Som Arne Bang-Hansen antydet overfor Nils Johan Ringdahl, var det visse forbehold overfor Mowinckel fra norsk side. Og de kan skyldes både hans tyskvennlighet, eller påståtte tyskvennlighet, og hans såkalte uforsiktighet som homoseksuell mann. En norsk-tysk likekjønnet seksualkontakt mellom 1940 og 1945 kan i dag betraktes ut ifra forskjellige perspektiver. Og det sistnevnte tilfellet viser hvor vanskelig det er å vurdere forholdet retrospektivt når dets hovedpersoner ikke har blitt tildelt noen egen stemme. Fra tysk side ble Fredrik Mowinckel i sin tid sett på som en usedelig forfører. Ved hjelp av alkohol, presanger og sin gjestmildhet for øvrig skulle han ha gjort flere medlemmer i Wehrmacht villige til å være med på homoseksuelle handlinger. Det talte tilsynelatende ikke til hans fordel at han var velstående og finansielt uavhengig. Den tyske soldaten M. ble betraktet som karakterløs. Han ble kriminalisert som tyv. Fra norsk side, det vil si av advokatene Anton og Ole Friele, ble Mowinckel's atferd overfor M. unnskyldt som et utslag av sin tyskvennlige innstilling. Men her kan det også foreligge en innrømmelse overfor okkupasjonsmakten. Og når en tar utgangspunkt i Arne Bang-Hansen som representant for samtidens norske homofile miljø, ser det ut til at paret ble lastet for sin synlighet. Forholdet mellom Mowinckel og M. ble ikke likt. Mowinckel's landsmenn så imidlertid ikke på ham som forfører, men som en som tilbød seg.
Når Bang-Hansen hevdet at ingen kunne være bekjent av å ha kontakt med ham, det ikke klart om han sikter til Mowinckel's atferd, til Mowinckel's flørt med okkupasjonsmakten, eller til den omstendighet at Mowinckel ikke stilte sitt lys under en skjeppe som homoseksuell mann. Jeg har litt vanskelig for å trekke noen generelle konklusjoner på grunnlag av det spinkle materiallaget jeg har presentert her. Det ser ut til at når et norsk-tysk mannlig par ble stilt for retten på grunn av anklager etter den tyske paragraf 175 under okkupasjonen av Norge, så gikk den rettslige straffen som regel hardere utover den tyske parten i forholdet. Vel, av den enkle grunn at en homoseksuell tysker kunne ha et rulleblad fra før, og dermed ble sett på som vaneforbryter. Mens nordmannen gjaldt som førstegangs gjerningsmann, eller domstolen tok visse hensyn til at straffebestemmelsene på området ikke var så strenge i Norge som i Tyskland. Utover dette blir det klart at seksuelle kontakter mellom norske og tyske menn under krigen var ekstremt tabubelagte. Binasjonale par kunne ikke engang i egne rekker, det vil si overfor andre homofile norske menn, være trygge på at de ville finne gehør og forståelse for sine følelser. En bagatell var det med sikkerhet ikke når man delte seng med en fiende av samme kjønn. Norske og tyske menn som inngikk et gjensidig kjærlighetsforhold under okkupasjonen beveget seg i faresonen. Det tyske rettssystemet kunne være direkte dødelig, og en såkalt demonstrativ atferd kunne jevne veien inn i det. Her kan det spørres hva en demonstrativ atferd kunne være for noe. Jeg vil tro at norsk-tyske binasjonale par per definisjon var mer sårbare enn et rent norsk mannlig par, rett og slett fordi de var mer synlige. Anti-tyske og anti-homoseksuelle, antinasjonalsosialistiske holdninger kunne føre til at et par ble avslørt. Men så langt vet vi ikke engang hvem som var den typiske anmelderen. Var han eller hun oftere å finne på tysk eller norsk side? Kanskje det kunne lønne seg å kaste blikk på lignende konstellasjoner og forhold i det tysk-okkuperte Danmark. Men så vidt jeg vet finnes det ingen forskning om temaet der. Jeg gleder meg over at dette seminaret er blitt til og gir oss en mulighet til å nøste opp en hel del komplekse problemstillinger. Tusen takk for oppmerksomheten. Så jeg står gjerne til disposisjon. Jeg tror vi har 5 minutter til, noe som det. Så hvis det er noen som ønsker å si noe eller spørre. Jeg har anonymisert en person. Jeg har anonymisert både han Ragnar fra Norge, fordi jeg har blitt bedt om å gjøre det, fordi det er blitt sagt at det norske miljøet er såpass lite at man har valgt å ikke bruke familienavn i de fleste tilfellene. Navnet Fredrik Mowinckel hadde jeg publisert allerede for et par år siden, så her kunne jeg ikke gjøre noe med det mer. Og jeg har anonymisert også Hans Werner M. fra Nord-Tyskland. Der var det slik at hans akt ligger i Bundesarchiv i Berlin, og hans navn var ifølge tysk lov beskyttet frem til 2021 eller noe sånt der. Og i og med at dette her ikke er nyere funn av min forskning, men jeg bygger på gamle erkjennelser, så har ikke jeg hatt den tiden å sjekke med Bundesarchiv om det er greit å bruke navnet hans nå. Så jeg valgte å være på den sikre siden, rett og slett. Ja.
Men altså, jeg kan ikke si hva som skjedde med Hans Werner M. Og ut ifra et tysk perspektiv, altså, så ville jeg egentlig ønsket å bruke hans navn. Men ja, jeg unnlot altså i denne sammenhengen. Så det et tema som kanskje andre også i dag vil komme inn på. Altså hvor langt dette fortsatt tabu eller skambelagt å ha, ja, altså ut ifra norsk perspektiv å ha vært at en nordmann inngikk et homoseksuelt, et forhold med en tysk soldat. Altså her det jo forskjellige normer og forskjellige verdisystemer altså, som kolliderer. Og jeg kan ikke bedømme altså, hvor lite det norske miljøet og jeg pläderer egentlig for at navnene skulle brukes. Fordi jeg mener altså jeg jo tysk, ikke sant? Altså om en nordmann eller en såkalt tyskerjente altså inngikk et forhold med en tysk soldat, altså hva har det med politikk å gjøre? Altså det har noe med det å gjøre, selvfølgelig. Men jeg tror at omverdenen legger mye mer i det politiske, fordi de ikke opplever et forhold innenfra, og dømmer og fordømmer og vurderer et forhold som bygger på helt andre premisser enn en okkupasjon. Ja, okkupasjon var kanskje drivkraften for at disse to personene overhodet ble kjent med hverandre. Men at når man forelsker seg i en person, at det ligger noe politisk i det. Og jeg personlig synes ikke det nødvendig å fordømme en nordmann som hadde inngått et forhold med en tysker. Så vi burde egentlig fri oss fra altså den generasjonens og den politiske situasjonens verdisystem og prøve å se det individuelle i det. Fordi det også det som jeg vil legge i min forskning, at jeg veldig opptatt av å rehabilitere mennesker og forstå dem ut ifra deres lille verden og deres private sfære. Og Hitler og okkupasjon og Quisling og jeg vet ikke hva. Så klart det en del av det hele da. Men disse menneskene hadde jo ikke valgt å leve i den tiden. Så jeg pläderer egentlig for at vi åpner opp og sier at det ikke skammelig, det ikke tabubelagt å være et seksuelt vesen og å forelske seg. Ja. Men, ja. Ja, gjerne. Ja, takk for veldig interessant foredrag. Du stusset litt på den uttalelsen fra Roger Nilsen om synet på seksuelle Ja. Men det passer jo egentlig ganske godt inn med generelle holdninger til norske myndigheter. For eksempel, du fikk jo da bigamiloven som gjorde det mulig for nordmenn i utlandet å gifte, altså menn å gifte seg, selv om de var gift egentlig på hjemmebane. Og du sa jo også når det gjelder håndtering av menn som hadde hatt forhold med tyske kvinner, så ble jo det ingen brydde seg om det. Ja. Så at det kanskje da akkurat i krigstid, med menn i flyt og det med gutterstemning og sånt, at det på en måte faktisk kan ha inntatt en sånn holdning at det bryr seg ikke om nå. Nå det ute, og nå litt ting litt av kontroll og sånt uansett. Og så åpner vi det når ting skal ordnes generelt etter krigen. Da det på tide å liksom finne seg en kone og liksom stifte bu og gjøre skikkelig ting. Men nå det krig, så da har vi litt løsere snitt på at det gjelder på en måte både når det gjelder homofile og heterofile forhold. Ja, riktig. Nei, altså det jo, om jeg har forstått riktig, altså det jo også det min, nå husker jeg ikke, unnskyld, beklager, altså du som holdt innlegget, altså du som hilste velkommen hos alle her, altså han mann, Tor, ja.
Ja, ikke sant? Du nevnte jo også dette der, altså med at det var forskjell på en krigs- og en fredstid osv. Jeg vil tro det finnes ganske mange uttalelser altså hvor dette her, denne brytningen, eller hvor denne konstellasjonen går igjen. Ikke sant? At man må skille mellom, eller at det blir sagt man må skille mellom forhold i en krigstid og i en fredstid. Men i og med at jeg aldri har opplevd krig, takk og pris, altså jeg må bare si at jeg ikke forstår det. Altså jeg har litt vanskelig med å akseptere, altså når han Riis-Larsen sier, ja, men herregud, dette var jo en bagatell, vi var lenge klar over dette her, og altså når man er trygg på sammenhengen, unnskyld, altså det er krig i Ukraina, det er krig, altså hvem er trygg på sammenhengen i en krig? Altså, er du virkelig trygg på sammenhengen når du er sjefen for det norske luftforsvaret og har underordnede som har kontakter med en tilhenger eller en som tilhører, altså en fiendtlig innstilt, en annen nasjon, når denne andre mannen snakker om at norsk hybris og militærkarriere er visvas og et hinder for hans egen karriere og så videre. Altså jeg må innrømme at jeg vil kanskje være litt provoserende, men jeg vil stille spørsmålstegn ved den påstanden. Jeg har vanskelig for å forstå den logikken. Ja. Men det er kanskje, altså det er jo fordelen at vi her kan komme inn på slike spørsmålsstillinger her, altså der nede i Tyskland så har jeg ingen som jeg kan diskutere dette med, og kanskje det er liksom min mitt tyske syn på saken, men altså jeg har problemer med å forstå liksom det som var en gjengs norsk holdning den gangen. Så takk for innlegget, eller innspillet, så vi burde fortsette den dialogen. Ja, takk. Og så... Nei? Men kanskje man kan bruke pausen til å huke tak i hvis det... Men som du sier, så er det jo masse mer å snakke om her. Man har en lang dag. Ja, ok, fint. Tusen takk for oppmerksomheten.